Hvorfor vinner vi 3-2 mot Sandnes Ulf i dag, Knut? Det er veldig vanskelig å si noe sånn enkelt på det, for det her er en kamp som inneholder veldig masse. Det er stor tempo, det er mye skiftninger. Vi har våre perioder, og de har sine perioder. Og jeg skal ikke si sjansene hagler, men det er i hvert fall nok sjanser begge veier til at det kunne blitt flere mål enn det ble. Men vi er ganske harde i skal. Vi har lyst til å vinne, og vi reiser oss etter å ha fått brent straffespark, og de skårer 2-1-målet sitt etterpå. Jeg synes det var en stor prestasjon. Ja, hva forteller det om mentaliteten i laget som er der nå? Når de får skåringen på overtid, ja. Samt på det rett etter at vi har brent et straffespark? Ja, og da var det selvfølgelig et par stykker som var bikket med hodet og var litt nedpå der. Men vi klarer både samlet, og noen av spillerne går foran og løfter oss litt, og så får vi løftet spillet, og så plutselig så får vi den kjempesjansen som Willy skårer på, og så glad Jakob fram et S fra baklommen der og banker inn 3-2-skåringen. Så vi har spillerne som kan gjøre det, og vi har lagmoralen, og vi er godt nok trent. Så selv om det kostet masse i dag, så var det en veldig, veldig gøy opplevelse. Det kunne nesten virke som at utover ekstraomgangene, helt mot slutten, så er det selvfølgelig Sandnes Ulf som pusher på igjen, men ja. At Arendal hadde mer å løpe med, rett og slett, enn det Sandnes Ulf hadde. Ja, vi ventet litt lenger med innbytterne våre, så vi fikk jo 3 stykker inn med ganske friske bein, som alle satt sitt preg på kampen. Naturlig nok så blir det større rom på slutten der også. Så vi var jo like nærme vi å få 4-2, så de var for 3-3. Men at ikke det ble flere mål der den siste ekstraomgangen, det var jo nesten merkelig, for det ble noen gigantiske sjanser etter hvert. Det her er jo en sånn liten milepæl å komme til tredje runde i cupen, går i hvert fall inn i klubbens historiebok. Ja. Men hva betyr det sånn for serien å ha denne type opplevelser i bagasjen? Vi må velge å si at det er bare bra. Nå fikk vi en veldig positiv opplevelse. Ja, vi får noen gode bilder å ta med oss. Vi får mye læring av en ganske tøff fotballkamp som vi er igjennom. Så lenge vi er offensiv i hodet, tar den læringen vi kan, så skal vi reise til Haugesund på søndag og vokse med oppgaven, og da tar vi 3 poeng der, og så har dette vært en fantastisk uke. Og så får vi en ny mulighet, så lenge vi er i den cup-hatten, til å spille mot et nytt godt lag, som vi sannsynligvis ikke har spilt så mye mot før, så det gleder jeg meg til allerede. Av de tippeliga-lagene som er i nærheten som fortsatt er med, så er det Viking som spiller i morgen mot Varegg. Da er de vel favoritter, og så er Sandefjord og Odd ut av de som er nærmest oss nå. Hva ønsker du da? Ja, det har jeg jo selvfølgelig ikke rukket å tenke noe særlig på. Jeg må tenke nå. Ja, jeg tenker nå, så... Nei, jeg synes det er vanskelig å si. Jeg kjenner jeg gleder meg over dagen i dag. Jeg gleder meg over gutta, og jeg gleder meg over den følelsen vi sitter igjen med. Og hvis vi klarer å gjenskape det på søndag, så har dette vært en fenomenal uke. Og så kan vi sammen glede oss til en ny cuprunde. Om vi får den her på Bjønnes, så tror jeg det blir både litt folk og stemning, og at vi gutta kan være enda mer offensiv i huet inn imot kampen, for å ha opplevelsen i dag med seg i bagasjen. Gratulerer med dagen. Takk.